Nye Færgård står et desservise i kinesisk porselen. Vi tror det fra omkring 1800, og har sannsynligvis vært bestilt av Nils Karstensen Tank, eller av hans sønn Karsten Tank. Kinesisk porselen var på moten i Europa på 1700-tallet, og særlig under rokokko-tiden, men desserviset her har ikke dekor i rokokko-stil, selv om formen på serviset den samme som den har vært på 1700-tallet. Dette serviset har en dekor med et keiserportrett og en laurbærkrans i den stilen vi kaller nyklassisisme, og som også går under flere navn som Louis-Sess, Gustaviansk eller Rangtir, og som forteller oss gjennom dekormotivene at antikken var det store forbildet. Dette serviset består av flere deler. Her det tekanner, kaffekanner, lysestaker, små teskjefat, tedåser og ikke minst mange kopper med skåler. Og også en sånn fløtemugge som ser ut som en hjelm snudd på hodet. Og dette teserviset skal ifølge historien ha vært i bruk i den lille havpaviljongen som finnes på Rød, og som ble bygget i 1700.